Livet på denne planeten består av mange arter i samspill. Vi kaller dette for biologisk mangfold. Det er samlingen av alle de forskjellige gener, arter og økosystem. Vi har 895 forskjellige økologiske områder, 4000 forskjellige arter pattedyr, 270.000 arter planter og 950.000 arter insekt. Anders, Halvor, Martin, Johan. Hva er biologisk mangfold? Variasjonen av livsformer er et uttrykk for det vi kaller biologisk mangfold. Det biologiske mangfoldet i et område kan studeres på ulike nivåer. Vi kan se på artsmangfoldet, det genetiske mangfoldet og det økologiske mangfoldet. Artsmangfoldet er summen av alle artene i et område. I Norge er det registrert rundt 43 000 arter, men det finnes mange flere som enda ikke er beskrevet. Det genetiske mangfoldet er variasjonen i genene innenfor en og samme art, både mellom populasjoner og innenfor en populasjon. Genetisk variasjon er avgjørende for en art som skal kunne tilpasse seg endringer i miljøet og overleve over lengre tid. Økosystemmangfold er variasjonen mellom økosystemene i et område og innenfor ett økosystem. I en vestlandsfjord kan vi innenfor en kort avstand finne mange økosystemer. Hav, strand, ferskvann, edelløvskog, bjørkeskog, myr, våtmark og fjellvegetasjon. Det gir et inntrykk av et stort biologisk mangfold, i motsetning til et østlandsk barskog, hvor vi stort sett finner enten gran eller furu, eller en blanding av disse. Biologiske mangfoldet er en forutsetning for vår eksistens på jorda. Fra dette mangfoldet henter vi i dag mat, medisiner, materialer, drikklær og bygninger og mye mer. Men vi vet at det finnes mengder av uoppdagede ressurser i naturen som kanskje vil bli livsnødvendige i fremtiden. For mange mennesker er det også viktig å kunne bruke naturen til rekreasjon og avkobling. Et forskningsprosjekt har vist at vi blir roligere og mer avslappet når vi ser på bilder av natur, enn når vi ser på bilder fra bier. Samspillet i naturen er komplisert, og tap av biologisk mangfold
kan føre til endringer I et økosystem som vanskeligere å forutse. Vi vet at populasjoner I et økosystem knyttet sammen I et næringsnett. Å fjerne eller redusere en art som mange avhengige av fra et slikt nett, kan I verste fall føre til at mange arter dør ut. Det biologiske mangfoldet på gennivå viktig for en bestandsutvikling. En bestand med lite genetisk mangfold vil lettere bruke under ved miljøforandring, eller på grunn av innavl. Det viktig med et godt kjennskap til arter. Det kan hjelpe oss til å oppdage miljøforandringer, fordi noen arter fungerer som viktige indikatorer. Fra den første levende organismen oppstod for rundt 3,5 milliarder år siden, og frem til I dag har artsmangfoldet økt. Gjennom hele jordas historie har arter dødd ut samtidig med at nye arter har utviklet seg. De aller fleste arter som levd nå utdødd. Sånn sett kan vi tenke oss at det ikke så farlig om vi mennesker reduserer det biologiske mangfoldet ved å utrydde noen arter. Som imidlertid spesielt I vår tid at mennesker øker utryddelseshastigheten med kanskje 1000 ganger I forhold til den naturlige forsvinnelsestakten. De viktigste truslene mot biologiske mangfoldet fysiske inngrep som fører til at deler av et økosystem blir ødelagt, innføring av fremmede arter, overbekastning, indirekte virkninger av forurensing, inkludert miljøgifter, klimaendringer, redusert ozonlag med flere. Den viktigste årsaken til at arter trues av utryddelse at leveområdene deres blir ødelagt. Fysiske inngrep bidrar til at leveområdene blir til mange arter deles opp I mindre områder eller ødelegges helt. Hvis de gamle trærne I skogen forsvinner, forsvinner også de artene som avhengige av gamle trær I sin livssyklus. I fremtiden vil klimaendringer utgjøre en stadig større trussel mot det biologiske mangfoldet. Forskere mener at så mye som 15-37% av alle landlevende arter I verden kan bli utryddet på grunn av klimaendringer innen 2050. De artene som I størst fare I tropiske og subtropiske strøk. Men også I Norge vil naturen endre seg som følge av klimaendringer. Skogsgrensen vil heves, flere fremmede arter vil kunne overleve og fortrenge stedegne arter, og en rekke arter som tilpasset et kaldt klima vil trolig miste sitt livsgrunnlag. Når nye arter innføres I områder der de ikke har vært naturlig utbredt, kan de fortrenge stedegne artene eller påføre naturlig flora og fauna og andre typer skader. De fleste av de fremmede artene et resultat av menneskelig aktivitet. Mange arter blir utsatt, mens andre kommer som blindpassasjerer. En rekke arter kommer for eksempel med ballastvann fra skip eller som skadeorganismer på planter og dyr som importeres. Selv om ikke alle fremmede arter gjør stor skade, kan noen arter føre til store endringer I økosystemene. Eksempler på dette kjempebjørnekjeks, Gyrodactylus salaris og kongekrabbe. Erfaring viser at det enormt krevende og dyrt å bekjempe fremmede arter når de først har begynt å spre seg. For en del arter utgjør overhøsting en trussel mot langsiktig overlevelse av bestander. Dette gjelder for eksempel en rekke marine arter. Flere fiskebestander høstes I større omfang enn det som blir anbefalt som bærekraftig av forskere. Skjer dette over lang tid, kan bestandene kollapse slik det skjedde med den norske sildebestanden på slutten av 1960-tallet. Heldigvis bygde denne bestanden seg opp igjen. Dette skjer imidlertid ikke alltid. Torskebestanden utenfor Kanada, som kollapset tidlig på 1990-tallet, ser ikke ut til å klare å bygge seg opp igjen. Forurensingen kan være lokal, som avrenning av næringssalter fra jordbruksareal, eller internasjonal, som langtransportert forurensing. Sur nedbør et eksempel på en type forurensing som har hatt store konsekvenser for norsk natur, men som har sin årsak I utslipp I andre land. Miljøgifter en annen type forurensing som opphopes I næringskjedene. Forskere har funnet høye verdier I dyrearter langt opp I næringskjeden.
Spekkhoggere som overvintrer I Tysfjord har vist seg å ha de høyeste verdiene av miljøgifter som funnet I noen dyr I verden. Mange av disse miljøgiftene såkalte hormonhermere og kan forstyrre dyrs reproduksjonsevne.